En gjenganger blant nye endeavtbrukere er at de sliter litt med å finne ut av hvordan de skal få inn bokkapittel i endeavtbiblioteket sitt. Løsningen er vanligvis veldig enkel. Når vi skal lage en ny oppføring, så går vi til References og New Reference. Hvis det her er et kapittel i en bok som skal inn, så må vi fortelle det til EndNote ved å gå til Reference Type og velge Book Section. Det er altså ingen kategori her som heter Chapter eller Chapter in a Book. Book Section er nøkkelordet for å velge riktig kategori. Her kan vi da skrive inn det vi trenger i de ulike kategoriene som nå har dukket opp. Dette er altså forfatteren av kapitlet. Her har vi årstallet boka ble publisert. Her har vi tittelen på kapitlet. Og så må vi føre inn redaktøren for boka, eller redaktøren. Og boka, den heter ABC. Og så må vi ha stedet hvor boka er publisert, og forlaget. Den siste tingen vi må fylle inn er sidespektret for kapitlet, altså hvor kapitlet starter og slutter i den boka det forekommer i. Da er vi klar til å lagre, og det gjør vi ganske enkelt ved å lukke vinduet. Da ser vi at vi har fått en oppføring i vårt lille bibliotek. Og det er klart til å brukes. Hvis vi nå går til Word og et tomt dokument her, så kan vi skrive inn en setning. Og her ønsker vi da å vise til den nye oppføringen vår. Da går vi til Insert Citation. Og legg merke til at vi her har valgt APA-stilen. Det vil si at vi får da en litteraturliste som er i tråd med APA-stilen. Sånn ser den ut. Det som er en utfordring med altså kildetypen kapittel i en bok, er det at det er svært få databaser som lar en importere oppføringer direkte. Det går imidlertid an å ta noen snarveier i forhold til å spare litt tid når man skal lage en oppføring til et kapittel i en bok. Vi kan rett og slett bruke en biblioteksdatabase og søke opp boka som kapittelet inngår i. Hvis vi går tilbake til EndNote og velger kloden her oppe, så kan vi velge da BibSys som database å søke i. Jeg skal da søke opp en bok som jeg vet er en samling artikler skrevet av en rekke forfattere. Da får vi bare et treff, og vi sier da OK på den. Da kan vi åpne boka som vi fant. Og de tre personene som er nevnt her, de er altså redaktørene for en bok som befinner seg i BibSys-basen. Men det første vi gjør nå er å endre book til book section. Da ser vi at kategoriene under her endrer seg, og vi er klar til å redigere. Det første vi ser er at her er det en feil,
Altså Rita Anne Berntsen, hun er ikke redaktør, hun er illustratør for den boka her. Så hun skal slettes fra det feltet. Og Almvik og Borge, de skal heller ikke stå i forfatterfeltet. De er redaktører, og de skal da flyttes ned hit. Det samme gjelder tittelen på boka. Det flytter vi ned her. Og så må vi da skrive inn forfatteren på kapitlet. Og tittel på kapitlet. Her ser vi at Bibsis har laget en forkortelse på forlaget, og det vil vi kanskje ha skrevet helt ut. Og det siste er da sidespektret for kapitlet vårt, 56-72. Da kan vi lukke den. Og det vi må huske på er å kopiere den da over i biblioteket vårt. Nå ser vi at vi har to oppføringer. Og vi kan da velge den nye vi akkurat har lagt til. Og så kan vi gå til Word og skrive inn en liten ny setning. Og her ønsker vi da å vise til det nye kapitlet vi har lagt til. Da går vi til Insert Citation. Og så setter vi inn et lite punktum der. Det vi nå ser er at vi har to oppføringer i litteraturlista vår, til Kraft og til Pero. Begge er oppført i en konsistent stil, og i dette tilfellet APA 6. versjon.